Halla folkens, velkommen tilbake til en ny video på kanalen. Oh my god, jeg gruer meg til denne videoen her. Men i dag skal dere få virkelig av deres. Og vi skal nemlig ha en sånn video der jeg sier ja til alt i 12 timer. Det blir ikke 24 timer, for vi har mange andre planer. Og vi vet liksom ikke hva som skjer i morgen og alt det greiene der. Men 12 timer, nå er klokken straks 12. Og det vil si til 12 i natt at jeg da sier ja til absolutt alt. Det er forresten Susanne Andersen. Gå inn på kanalen hennes, linker den i beskrivelsen. Hvis denne videoen her får over 1000 likes, hvis den blir tatt imot bra og dere liker den, så skal vi lage en del 2 på hennes kanal, der jeg styrer henne. Så gå inn på kanalen, abonner og like hvis dere vil det. Er du forresten ny her, gjerne abonner her også. Det kommer flere sånne videoer, og kom gjerne med forslag til hva du vil se. Så hva du driver med? Han bare, jeg skal oppmerksomhet. Ja. Så det første vi skal gjøre nå er jo da stikke til kjøpesenteret. Så får vi se hva vi skal gjøre. Da skal jeg, så lenge mens jeg kjører dit, klekke ut en sinnssykt god idé. Jeg har noe i tankene. Jeg er skikkelig redd, jeg er skikkelig nervøs. Oh my god. Det burde du være! Ok dere, nå er vi på sjøsiden, og nå har jeg kommet opp med en kjempegod plan til Bettina, som hun faktisk må si ja til uansett. Bettina, er du klar til å få høre hva det er? Nei. Du skal gå inn på apoteket, ja. Og så skal du si at du trenger litt hjelp. Oh, fordi du har fått en litt vond lukt i underlivet ditt. Og så skal du filme audioen med... Det er derfor du har med den her. Ja. Du skal filme det. Nei, du skal ta tallopptak med mobilen din. Og så skal jeg stå her. Det er så mange der inne da. Ja, men det, sånn er det. Kan jeg hente p-plaster og gjøre det mens jeg vil hente p-plaster? Ja. Ja, det er greit. Du skal for få lov. For da står jeg alene, liksom. Det er greit, du skal få lov til det. Men, ja. Da har jeg tatt opp. Da er vi klare, ok? Da er vi klare. Er du klar? Mm. Hei, hei. Skal jeg hente p-plaster, ja? Ja. Men du, det er en annen ting jeg lurer på. Jeg har vært litt sånn plaget med litt sånn fiskelukt nedentil. Ja. Så jeg lurte på om det kanskje kunne være noe pH-verdi eller noe sånt. Ja. Så bare om du kanskje har noen tabletter eller noen piller eller noe sånt på en måte. Ja. Åja, der står det også, ja. Ubehagelig lukt. Mm. Jeg kan prøve de også, ja. Hvis ikke det går greit. Så det er sånn, ja. Vagn av tabletter skal brukes. En gang. Det skal brukes, ja. Sånn hele kvinnen helst. Mm. Sånn jeg legger meg, liksom? Ja. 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 Ja, men ta sjans på det. Da har du siste, for eksempel. Det var siste? Ja. Ok. Takk skal du ha. Ha det godt. Hvordan gikk det? Hvordan gikk det? Det er helt sikkert. Det var så dyrt. Det du kjøpte? Ja, det kostet 200 spenn. Nei. Jeg slår av. Nei. Jo, 200 kroner. Det viste deg hva jeg fikk. Ja, du fikk noe for det? Ja. Kan du ikke si at jeg måtte jo kjøre? Han bare, ja, den tabletten her tar du mot sånn lille luktene lukt. Så jeg bare, ja, så tar vi den. Ja. Ok, du var veldig, veldig flink. Du var veldig, går vi riktig vei egentlig? Nei, jeg måtte derfra, liksom. Ja. Jeg kunne ikke stå der mer. Jeg ble helt sånn. Ja, det var bra. Da vet du at du bare må stålsette deg for resten av den dagen her, for det... Nei, men vet du hva? Vi startet faktisk med det verste. Gjorde det? Ja, det startet. Jeg tror ikke på, ass, når det kommer til deg. Nei. Åh, men 200 spenn, ass, for det greiene der. 200 kroner for noen tabletter jeg ikke har brukt for en gang nå. Ja, det kan det kanskje være. Kanskje du får bruk for det en vakker dag. De gav til en venninne, eller noe. Ja. Nå spiser jeg, eller noe? Ja. Ja, vi må på matbutikken. Så vi snakkes etterpå. Ja, Bettina rydder fra gårdsdagen her nå, men nå skal vi spise frokost. Det blir deilig. Jeg er sulten. Du er sikkert sulten du også. Jeg skulle ikke si med kameraet. Det er litt rart om det, altså. Men jeg så jo det at du fikk en liten pakke i posten her, som jeg vet hva som er inne i den. Ja.
Så det neste du må si ja til i dag, det er at du og meg skal lage 20.000 spesialen din. I dag? I dag, etter vi har spist frokost. Ja, men jeg trodde kanskje vi kunne gjøre det i morgen, ja. Nei, det skal vi gjøre i dag. Jeg er jo så sliten, men det er greit. Ja, du må si ja. Ja, jeg skal gjøre det. Men det blir jo da selvfølgelig i... Det blir jo en egen 20.000 spesialvideo. Ja, det blir det. Så det får dere jo ikke se i denne videoen her, men... Når dere ser den videoen, så vet dere jo at Bettina har sagt ja til dette her. For det er på tide nå. Du er snart på 21.000. Ja. Du må få laget den og fått den ut før du bikker 21. Ja, planen var det. Så husk å abonner, folkens. Ja. Det er viktig. Gjør det. Da... Har vi gjort denne 20K-spesialen. Susanna sa at jeg skulle lage 20K-spesialen i dag, og det har vi gjort. Vi valgte å kjøre det på en stream i stedet for å lage en egen video på det, for vi skulle egentlig lage en video på det. Så vi har streamet nå i 2 timer. Streamen kommer til å bli liggende ute, så jeg kommer til å linke streamen hvis dere vil se den da. Det er bare mye snakking og at basically blåser ballonger og bruker 2 timer på 400 ballonger. Jeg er veldig glad. Mer enn 400. Ja, det er mer enn 400. Jeg er veldig glad for at vi valgte å bare ta 400 og ikke 20.000, som vi kødda med. En sekund. Ballonger i taket, vi har noen ballonger overalt. Vi har hatt sånn 20.000-tall ballonger her, som har flyttet på seg. Shit! Altså, jeg kan basically sette meg ned i dem, liksom. Altså, nå skal jeg kjøre å gå inn her, liksom. Hei, Bettina! Hei! Hvor mange ballonger har vi her? Det her har jeg alltid drømt om, det var litt av barn, altså. Så gøy! Jeg vil sette meg ned. Det er sånn barnesminner. Jeg setter meg ned med deg. Vent da. Se på kamera, det er skjønner! Gud! Vi bader i ballonger! Det var faktisk litt gøy. Vi bader i ballonger! Er du fornøyd, Susanne? Om jeg er fornøyd? Ja! Jeg er så fornøyd! Nå har vi jobbet hardt for det her! Og det her skal vi sprekke, liksom. Vi skal ødelegge deg igjen her også. Men det beste er jo de der, taket. Ok. Nei, men da får vi vente til Susanne sier en ny ting jeg skal gjøre. Nå sitter jeg og Bettina og spiser mat. Og Bettina, du har jo litt igjen på tallerkenen din nå. Jeg tenkte nå, det var det at det siste du har der igjen på tallerkenen, det får du klart å bruke hendene dine til å spise. Faen, skal jeg bruke munnen da, eller? Jeg vet da faen hva du skal bruke. Du må finne ut av deg selv. Det er klart å bruke hendene mine, ok? Nei, du må finne på noe lurt, eller... What the fuck? Jeg blir som en bisje, da. Kan jeg bruke beina nå, da? Kan jeg bruke hendene til... Ta tallerken opp sånn, da. Ja, det kan du. Men jeg prøver å bruke hendene til å ta opp maten. Her føler jeg meg som tykk ond nå. Nå føler jeg meg som en sånn bisje. Sånn gjør jeg det. Jeg sleiker med maten. Det er sånn der en nytt Susanne har laget til meg. Nå skjønner jeg hvorfor lagde du det til meg der. For det her er skikkelig vanskelig å få i seg, da. Da blir det sånn her, da. Deilig. Det gjelder bare den tallerken her, eller? Jeg er mer sulten, ja. Ja, det er greit. Du skal få slippe å gjøre det resten, men du må ta resten av det der. Baguetten min! Du kan spise den, men du får ikke bruke hendene dine. Å, nå er det noe som henger fast på. Du må bare ta tak i den med kjeften. Ja. Ok, sånn her. Det har funnet en god måte å gjøre det på. Vi gjør som bischer og sånn. Vi bruker tunga. Det er det jævlig neste for dere, ja. Det er faktisk litt nese for meg også. Sikkert deg også sitter der. Det er jeg som har bestemt om du skal gjøre det, jo. Jeg er sulten. Så lenge du finner teknikk på det der, så er det det samme der. Deilig. Hæsj! Fuck! Det er grise, ja. Du synes på dere som ser på det her, altså. Nå kan jeg gå og spise. Ja, nå kan du få lov til å spise normalt igjen. Nå skal jeg hente meg litt til, ja. Det var faktisk ganske digg. Ja, ja, vi preiket oss hvis ikke Susanne har noe mer til meg nå. Neida, men jeg har noen andre planer jeg pønsker på. Så jeg skal videreutvikle de planene, og så... Ses vi etterpå, for det er fortsatt, jeg vet ikke, det er ikke noe klokken jeg har på meg nå. Klokka er 19.13, så jeg har fortsatt noen timer igjen til å finne på litt bøll for Bettina. Bye bye! Ok dere, nå sitter Bettina og redigerer en video, og jeg sitter på sofaen her og har redigert litt. Og nå tar jeg meg en pause, fordi jeg har enda en ting Bettina må si ja til. Så nå skal vi gå og fortelle henne det, og så skal vi se hva hun tenker om det.
Hallo! Hei, redigerer du? Ja, sånn stopp han sånn. Jeg bare tenkte på det at, at du må si ja til alt. Det er jo ikke ferdig enda. Klokka er bare 8:30. Ja, så jeg har jo en liten ting til du må gjøre. Fordi du fortalte meg det at det er jo Simon skal flytte sammen etter hvert, og at kanskje ikke Sam kan bli med. Ja. Fordi han ikke liker katter eller ja. Så da tenkte jeg det at du kan skrive en melding til Simon, og så kan du si det at, ja, siden du ikke fikk ha med Sam, da, at det ikke var så farlig likevel, siden du tenkte at dere kanskje kunne ha en baby i stedet. En baby? At dere kunne få barn sammen, eller noe i den døren. Så jeg skal skrive til Simon at det går greit at katta ikke blir med, fordi jeg tenkte kanskje vi kunne lage barn i stedet for? Ja. Ja, det kan vi prøve. Noe i den duren i hvert fall, da. Ja. Eller det som er best er hvis du skriver først sånn at du har tenkt mye på det, da, og du har ikke sagt det. Ja. At du har veldig lyst på barn, og at det passer kanskje bra, da, siden Sam ikke blir med deg, så blir ikke du helt alene, liksom. Ja, sånn. Da føler du deg ikke så ensom, da, så er det koselig med en baby, liksom. Og som du sa selv, overgangsalderen, da. Jeg har nettopp sittet og snakket videre, for jeg har lyst til å ta meg på hotell fra denne bursdagen i morgen. Jeg har lyst til å ta meg på hotell, og så har jeg lyst til å snakke om hotellet og sånt nå. Og boblebane, halleluja, og alt det der. Men jeg kan jo gjøre med en vri, da. Ja. Jeg kan jo skrive, for eksempel, men du, siden du ikke ville ha med Sam, så går det vel egentlig greit. Fordi jeg tenkte at kanskje vi kunne tenke på det å lage barn. Som liksom, siden jeg begynner å bli så gammel. Du er ikke så gammel da, oppfor meg. Ja, men når du nærmer deg 30 år, så føler jeg liksom at du kommer, ja. Du må jo skrive at det er noe jeg har tenkt mye på, liksom. Det er jo noe jeg har tenkt en del på. Og som du sikkert merker, men hva tenker du da? Ja, gjør det. Det er bra. Skal gjøre det? Ja, du har ikke noe valg. Ja, men så er det noe mer jeg skal legge til. Når jeg svarer så må jeg jo si at det bare er for videoen. Ja. Ja, jeg kan ikke holde. Vi må jo vite hva han svarer først. Ja. Hva han svarer. Nei, jeg sendte. Men jeg tror Simon skjønner at det er kødd. Åh, nå får jeg vondt i magen. Nå fikk jeg skikkelig vondt i magen. Det var så morsomt. Nå fikk jeg skikkelig vondt i magen. Han skjønner jo at vi driver med sånne YouTube-greier hele tiden. Men da er jeg skikkelig spent. Han burde se... Skal jeg sende et hjerte? Nei, Gud! Jeg har sendt et hjerte. Masse, ok. Vi har sånne hjertegreier på hjørnet der. Nei, jeg er aktiv, så han burde se meldingen. Du har sett den, han har sett den. Oh my god! Åh, nå er jeg spent på hva han svarer. Skriv en lang melding, skriv en kort melding. Åh, herregud. Han må skjønne det, Frank. Men kanskje han tror det er på ordentlig? Åh, han skriver lang melding. Han gjør det, han skriver lang. Jeg tenker at barnet er uaktuelt før vi eventuelt bor fast sammen. Det er ikke noe gunstig å ha barn om jeg skal bo i Hamar og du skal jobbe 14 dager borte. Han skriver mer, ja. Det var jo ganske logisk svar, da. Det var faktisk ganske logisk svar. Nå er jeg litt... det er gjennomtenkt. Ja, nå ble jeg liksom sånn... Nå ble jeg jævlig overrasket. Dessuten er det rundt et år til jeg flytter ut uansett. Vi får se hvordan det går med Twitch. Sier han at han vil ha barn hvis det går bra på Twitch? Nei, jeg skjønte ikke det selv. Titel, Simon vil ha barn. Fuck! Nei, opp, nå fikk jeg litt vondt. Nå fikk jeg litt vondt til meg, jeg også. Nå fikk jeg litt vondt. Hjertet mitt, selv om det her er veldig, veldig gøy. Han svarte jo ganske logisk. Jeg trodde han skulle svare noe dritt som at... Flink! Bra svar, Simon! Bra! Gud, skal jeg skrive... Gud, der var jeg redd for at du skulle svare noe helt til han skulle skrive det. Eller et eller annet sånt, sånn at den... Ja. Ja, nå er du med på det. Nå spiller du videre. Jeg er egentlig enig. Oh my god. Gud. Og så må du skrive, men vi kunne jo prøvd å lage barn da, siden vi skal jo på hotell nesten. Jeg tenkte liksom det kanskje hadde vært litt gøy å unnfange barn i boblebad. Ja, du må gjøre det. Gjør det. Så må du skrive, det hadde jo vært en morsom historie i ettertid. Historie.
Vi kan fortelle barnet. Ja, vi kan fortelle barnet. Ja, en morsom historie for barnet. Ja. Herregud, det var for langt alt. Du burde egentlig skrive, burde jo benytte anledningen. En morsom historie for barnet er jo ikke morsom. Jo. Mamma og pappa lagde boblebad. En annen ting er heller ikke gunstig å ha barn når jeg lever av fyllestrim. Jo, ja, jeg er enig i den. Bare skriv, jeg er delvis enig, men vi burde jo benytte anledningen. Så tror du må være tålmodig når det gjelder barn, skrev hun. Nei, nå bestemmer jeg. Du må skrive, jeg er delvis enig, men vi burde jo benytte anledningen. Simen, unnskyld. Det er jeg som er sånn. Han kommer til å bli sint, han da. Men han svarer ganske logisk, det hadde jeg ikke trodd. Jeg trodde han skulle være sånn der, glem det, jeg skal aldri ha barn. Jeg trodde han skulle svare sånn, ja. Ok, et svar til nå, så må du avsløre at det er en prank. Ja. Nei, baby. Takk for en baby. Det blir ikke noe barn nå, he. Det går greit. Det går greit. Ha, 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 skriver han plutselig masse ha, ha, ha. Nå gikk det opp for meg hva som foregår. Han skjønner hva det er. Han har sett My Story sikkert. Og du har en video med Susanna i dag. si Susanna sier unnskyld. Si det. Susanna sier unnskyld. Unnskyld, Simon. Han gikk på den. Han gikk jo på den, men samtidig så hadde han så sykt logisk svar. Jeg ble faktisk positivt overrasket deg, Simon. Ja, jeg ble veldig stolt nå. Ja, vi får se hva som skjer videre nå, men du har vært innom mye i dag, og nå blinker det på batteriet her. Nei, men det var veldig godt dette da. Ja, det her var jo greit. Ja, du tar det veldig fint, Bettina. Jeg er veldig stolt av deg også. Ja, men jeg var litt nervøs, men så føler jeg at han skjønner det, liksom. Han sånn som han skjønte det nå. Ja, han skjønner at han har drivet prank og sånt. Han skjønner at jeg driver med YouTube. Han vet at jeg pranket ganske mange, så han kom til å skjønne det. Skjønne det også. Nå, men da snakkes vi etterpå da. Nå har klokken blitt 23.39. Klokken 12 så er det jo 12 timer siden vi startet det, og bare si ja til alt. Og nå har vi rett og slett funnet ut at vi bare skal gå og legge oss. Jeg har ikke gjort så mye i denne videoen, men det ble gjort en del. Så jeg håper dere er fornøyde med den. Og jeg har faktisk gjort alt, jeg har fått beskjed. Du har vært så flink, Bettina. Jeg er kjempestolt av deg. Tusen takk. Og jeg er veldig beklager for det slemme jeg har gjort mot deg, men det blir veldig bra content, ikke sant, folkens? Ok, folkens, det her var dagens video. Smell igjen en like, husk å sjekke Susanna, og så snakkes vi i en annen video om ikke alt for lenge. Ha det bra!